Vi er her plassert i Norges industrihovedstad, Grenland. Her har det vært industri i mer enn 100 år. Den industrien er i full fart framover. Den utvikler seg hele tiden i takt med det grønne skiftet nå. Det er mye ny teknologi. Det er hydrogen, det er batteri, det er sjeldne jordarter. Mange nye ting som skal etableres her. Det ønsker vi å være en del av, og vi kommer til å samarbeide tett med mange av de kundene i mange år framover. Her hos oss i Porsgrunn så har vi hovedsakelig individuelle kontorer. De fleste har sitt eget kontor, som gjør at vi kan lukke døren når det er påkrevd, og vi jobber i fellesarealer når det er mulig. I Goodtech Porsgrunn så har vi vokst med mer enn 40% i antall ansatte på litt over 2 år. Det er en stor etterspørsel etter ingeniører i markedet, og det er viktig for oss å tiltrekke nye kloke hoder. Vi har nå veldig mange spennende prosjekter foran oss. Vi trenger flere folk. Her i Porsgrunn så er vi i ferd med å bygge opp en prosessdisiplin. Som prosessingeniør hos oss så vil du jobbe mye med prosessdesign, prosessutvikling, prosesskalkuleringer og prosesssimuleringer, spesielt innenfor fluiddynamikk og termodynamikk. Som prosessingeniør så vil det også være et typisk bindeledd mellom de mekaniske disiplinene og mot system- og styringsautomasjonsdisiplinene. Vi ønsker at du skal ha en bachelor eller en master innenfor prosessfaget. Om du har en annen bakgrunn som prosessoperatør for eksempel, så er det veldig relevant. I prosjektene i Goodtech så jobber vi i stor grad i team, multidisciplint, veldig ofte. En stor del av vårt arbeid er prosjektering og arbeid inne på kontor, men vi har også en del site-aktivitet, der vi er ute og tester, igangkjører, vi er ute på befaring med kunde, oppfølging av installasjoner og leveranser. Her ser vi etylenfabrikken til INEOS, hvor de produserer plaster og stoff. Det vi ser av byggevirksomhet, det er nytt instrumentrom, som er et teknisk rom i forbindelse med oppgradering av hele infrastrukturen i fabrikken her. Det skal byttes ut all kabling og nytt styresystem i hele fabrikken. Vi har rollen som prosjekterende for det prosjektet. Hele prosjektet så gjør vi stort sett den utskiftingen mens fabrikken går. Her i Porsgrunn så er vi organisert i 2 avdelinger. Den største avdelingen er prosjektavdelingen, som jobber mye mot industrisegmentet. Den andre avdelingen heter Portabulk, som er storsekkløsninger. Det er robotiserte, avanserte løsninger. Vi både leverer sekk og fyllemaskiner for sekk til store deler av verden. Det at det kontoret her er en del av Goodtech-konsernet, det er en veldig stor styrke for oss og våre kunder. Vi kan kjøre mye større prosjekter enn vi er i stand på egen hånd. De største prosjektene vi kjører, de er sammen med våre kollegaer i både Oslo, Fredrikstad og Bergen. Vi er jo et typisk mannsdominert bransje. Vi ønsker jo mangfold, og vi ønsker at vi også får flere kvinner her. Vi er ca. 10% kvinneandel i dag, og vi ønsker flere kvinner. Vi opplever veldig høy trivsel blant de ansatte. Vi skårer veldig høyt på nasjonale undersøkelser i forhold til ansatte tilfredshet. Helt i toppsjiktet i Norge er vi og Goodtech, som vi er meget stolte av. Det betyr også at vi klarer å tiltrekke oss nye talenter, og ikke minst ta vare på de vi har. Jeg trives veldig godt her, og arbeidsmiljøet her er veldig godt. Det er et veldig uformelt og godt miljø. Vi bryr oss om hverandre, og det opplever jeg fra hele organisasjonen. Det er en åpen dør-filosofi her. Så har du spørsmål eller har du noe du ønsker å ta opp, så er du alltid velkommen på kontorene rundt omkring.